match i gang på Intility. Strand Nilsen tilbake mot Williamsen. Som fordeler flott ut mot Isaksen. Her kommer Kristiansund igjen. Ut til Broholm. Her står Stefan Strandberg godt. Så gir han bort ballen da, Strandberg. Rett til Sivertsen, som kan prøve skuddet. Magnus Sjøeng redder enkelt. Håkan svinner ballen fra Sebastian Jahn. Setter opp en ny mulighet. Borchgrevink prøver å finne Ilic! Og det klarer han også! Men avslutningen fra Særberg går over. Strålende gjort av Daniel Håkans først, og så stemmer innlegget fra Borchgrevink med bevegelsen til Ilic. Ligger bak Olsen, vanskelig da for stopperen å orientere seg, både når det gjelder ball og bevegelse. Det klarer han ikke, og Ilic bør. Beste mulighet for Ilic i dette dobbeltmøtet. Bøtta inn for et Vålerenga i krise gjennom hele høsten. I Kristiansund så fikk han hjelp av gode lagkamerater til å score de målene Vålerenga trengte der. Nå da, Sivertsen prøver skuddet. Det går utenfor. Ser etter Stokke. Finner han ikke. Og da er det pause på Intility. Tre av fire omganger unnagjort. Og det er Ilic som hadde omgangens beste sjanse. Men mål er det ikke blitt. Fortsatt 2-0. Der kommer Geir Bakke. Vi rekker vi. Nei, vi... Vi gir det til dere, vi, Jesper. Ballen klareres. Vålerenga spiller som blir liggende nede der også. Men det er Vålerenga som har ballen med Bjørdal. Opp mot den fremadstormende Håkans. Helst ut et gult kort der også. Til Strand, ut mot Juklerød. Nå må for Vålerenga når de bare får spilt seg fri fra det presset KBK setter inn. Her kommer Borchgrevink. Bjørdal med ballen, har med seg bekken på høyre siden. Går for skuddet der da, Bjørdal! Det er ikke noe dårlig forsøk. Går utenfor riktig nok. Tenkte han skulle slippe ballen videre ut til Borchgrevink, men det ville han ikke. Han ville prøve seg på et skudd, men det er fra såpass langt hold at der skal det mye til å score. Jeg ser at Mbaya har god kontroll. Sebastian Jarl fordeler ut til Isaksen. Stoppes veldig enkelt av Oldrup Jensen. Ja, det er nok et kvarter gått straks. Det er bare halvtimen pluss tilleggstida igjen av denne opprykks-slash-nedrykksbataljen. Kvalifiseringskampen. To lag, én plass i Eliteserien 2024. 15 andre lag er klare. Broholm går innover. Snorre Strand Nilsen. Så stusses den videre av Strandberg. Og se på Sivertsen, han er så leken, kommer seg innover! Og så blir han vel litt for egoistisk da når han prøver en avslutning. Borchgrevink har hatt litt trøbbel med Sivertsen der ute. Og her ser vi at han er både frekk og god i det å slå den nydelige tunnelen. Ser opp, som du sier. Trebecksforsvaret da Christian Mikkelsen var Kristiansund-sjef. En nødløsning på mange måter på midten, men gjør jo det også meget godt. Stanges ballen vekk av Stokke. Det kommer et nytt innlegg fra Borchgrevink. Strandberg header den ned. Kilosen utenfor! Olsen mot Williamsen. Startet henne Bruseth. Passningen er ikke precis nok.
Men det noen nervøst over Vålinga akkurat nå. Broholm mot Strand Nilsen. Ut på 16, der kan det komme et skudd, og det går i mål! Kristiansund får den gode skåringen de har ventet på. Det Mikkel Raknebær som gjør det. Full panikk siste kvarteret, og det jo strålende satt opp av Broholm og Strand Nilsen ute på høyre siden. En god avslutning det også. Få pressa det skuddet med KBKs offensive venstrebekk. Har sikkert truffet Reinere tidligere sin karriere, men hva gjør vel det? KBK har tatt ledelsen på Intility med 14 minutter pluss tillegg igjen å spille. Ja, nå har de fått kampbildet de drømte om. Ja, og hør det koke. Mohamed Avkir får beskjed om å ta av seg oppvarmingstøyet. Ja, Ristes gjør det der meget godt, men så blir han litt for naiv når han går litt med ballen. Sebastian Jarl driver fremover. Der står Strandberg og vinner den duellen, men Kristiansund beholder ballen. Sivertsen, Sjøeng, og så står målet og gaper, og Broholm gjør 2-0 til Kristiansund! Lagene like langt, og det 8 minutter igjen av ordinær tid. Bokkervik har sett sliten ut i flere minutter nå, og det han som først blir lurt av Sivertsen der ute. Innlegget skal jo Vålerenga ha full kontroll på, men det misforståelser og elendige prestasjoner. Og så en av kampens store spillere da. Broholm med venstre foten, konsentrerer seg om en ting. Press ballen ned, treff mål. Fordi Sjøeng han borte vekk etter å ha kollidert med Oldrup Jensen. Godt satt av mannen som leid ut fra RBK til KBK. Og vi har 2-2 sammenlagt. Så går det ikke noe frispark. Stokke får gitt fra seg ballen til Gjertsen. Så får frispark, og Strandberg får det gule kortet. Og der blåser Svein Oddvar Moen. Vi får ekstra omganger på Intility på grunn av Mikkel Raknebær og denne mannen Marius Broholm, som Kristiansund har levert i dag. De har virkelig spilt denne matchen på helt fortreffelig vis og fått de to skåringene som presser fram ekstra omganger. Det ikke bortemål, så det nevnt. Så da, Petter Strand. Ut mot Ofkir. Og der da, Bjørdal! Det en kjempesjanse for Henrik Bjørdal. Han får en god kamp, og da gjør han i hvert fall en meget god redning. Ja, det tre veldig gode prestasjoner. Ofkir gjør det helt riktige. Bjørdal også prøver å legge den tilbake i det hjørnet hvor ballen kommer fra. Men se den redningen fra Bøye. Ballen kommer mellom beina til Williamsen like før, men det masseansamling slik vi så på reprisen. Det har vært en tidligere myttelig stemning da, til tross for alt som står på spill i dag, men her ser vi jo da virkelig. Duellen den helt grei den. Skulder mot skulder, så det uheldig for Bjørdal at det skjer rett ved trenerbenken, og da tar det naturligvis fyr både fra den ene og den andre. Det skal være temperatur, det skal være full fyr. Ja, være en lei fyr å møte når man ligger og forsvarer seg. Gjertsen har så mye kreativ kraft. Stanges den ballen ut, og Raknebær får sendt den opp på tribunen. Og da den første ekstraomgangen over. Vi i gang med de siste 15 minuttene av Elitserie-sesongen og kvalik-sesongen, toppfotballen i Elias Hagen. Ja, rett til Børven. Da det Børven som løfter inn! Ofkir! Ny gedigen redning for Kristiansund. Ja, det ligner litt på den redningen han har lyst til. Igjen så er han ekstremt reaksjonssterk. Det var nok vanskeligere å ta den i stedet fra Henrik Bjørdal, men igjen så gjør han. Marius Olsen sklir når han skal klarere ballen. Amund Schiri helt vill nede på linja. Jager spillerne sine i press.
Risnes. Risnes går for skuddet, og en Bayer redder, men returen der, og Ulvestad, han også der. Få ball vekk. Ny mulighet, Bjørdal. Nytt kast. McDermott der borte og gjør seg upopulær, selv uten å komme inn. Får også en snøball i leggen, som takk for den. Nå skal kastes langt. Dette det absolutt siste som skjer. Aron Kiel Olsen. Bitri er mannen å treffe. Løftes. Og den ballen heddes unna, og vi får straffespark om eliteseriebilletten. Men takler han det presset det er. Og sørger han for å gi Vålerenga en god start her. Børven mot en Baye. Straffe nummer én. Eliteserien 2024 i potten, og Børven setter den. Børven setter den første. Vålerenga opp i føringa i denne straffekonken, og Benjamin Stokke er neste mann ut. Et glimrende spark av Torgeir Børven. Er det noe han kan, så er det å sette baller i nettet når de ligger såpass greit til rette som de gjør på et straffespark. Benjamin Stokke kjempet og kriget i disse to oppgjørene. Bomba på en stor sjanse i det første oppgjøret. Har ikke kommet til noe store i det andre. Ja, han har vært i slag i det siste. Har skåret mye i Obos-liga denne sesongen. Han tok jo ikke straffe da, i forrige straffekonk. Og her setter han rolig ballen til rett side. Og Storevik går feil. Henrik Bjørdal neste ut. I det vi ser straffen til Stokke. Godt gjort av Benjamin Stokke. Presset tilbake på Vålerenga og Henrik Bjørdal med kapteinspinner rundt armen. Bjørdal. Holsund-mannen. Har vært så viktig for Vålerenga. Setter han straffesparket. Det gjør han. Dunker den i mål, 2-1 Vålerenga. Ja, se hvordan han jubler mot klanen. Det forteller alt om hva slags press disse gutta nå er under. Wilhelmsson neste. Ja, han tok straffen mot Bryne. Han skåret på straffen mot Bryne. Den har garantert Jakob Storevik sett. Wilhelmsson. Så redder Storvik! Han blir stående! Men Jakob Storvik går tidlig ut fra streken, og derfor tror jeg dette kommer til å bli tatt om igjen. Han er en god halvmeter på utsida av streken, tror jeg, i det straffesparket blir tatt. Ja da, ingen tvil om den. Han er for tidlig ute. Svein Oddvar Moen og hans assistent er ikke i tvil. Gir jo keeperen en tydelig beskjed. Svein Oddvar Moen rett i forkant av straffekonken her. Ja da, der er reglene klinkende klare. Og for et drama! Ny sjanse for Wilhelmsson! Chipper nepp igjen. Nei, den setter han! Den setter han veldig trygt opp ved stolpen. Koster på seg et smil! Ofkir mot en Baye. Ofkir setter den! Meget godt straffespark, helt inne ved stolpen. Nei, Baye går veldig, veldig tidlig. Ikke vært i nærheten av å redde noen av disse tre straffesparkene. Godt satt av Mohamedov Kiir. Og Broholm, som har vært briljant i denne kampen, skal fram med sin presise venstrefot. 18 år gammel, på lov fra RBK. Skåret mot Bryne da, i straffekonken der. Nå, Storevik, for en ny mulighet. Og Broholm setter den også. Går feil igjen, Storevik. Ble stående rett én gang da. Og da endte det med at straffa måtte tas på nytt. Her er Andrej Ilic.
mannen som har sørget for at Vålerenga kom i posisjon til å holde seg i det hele tatt. 3-3. Vi går inn mot de siste straffene. Andrej Ilić. Å, setter han også. Det er en strålende straffespark av Ilić. Vi håndterer jo presset ekstremt godt nå av Vålerenga-spillerne. Ja, det er kontant fra Ilić. Strålende satt. Det er også da vært gode straffespark hvis vi da tar bort denne chipen fra Willumsson som Storevik redder, men på ulovlig vis Dan Peter Ulvestad, KBK-veteranen. Ja, mye av samme oppskriften som de hadde mot Bryne, også Ulvestad skjøyta. Skåret han da. Og Ulvestad nå da, setter ballen i nettet. 4-4. Nå er det 1-1 straffe. Helt til 1 mister og 1 skårer. Ja, et godt spark det også fra Dan Peter Ulvestad. Så er det Borkrevik da, som har hatt en svag kamp i kveld. Vålerenga-gutten. Han har jo en veldig god høyre fot da, Christian Borkrevik. Han som var fremme og pratet mye før straffekonken her også. Christian Borkrevik. Den reddes av Mbaye! Den reddes av Mbaye! Christian Borkrevik bommer! Og da skal Kristiansund skyte sitt straffespark med det avgjørende straffesparket. Åsbakk setter den i nettet! Kristiansund er klare for Eliteserien 2024. Vålerenga kollapser. Vålerenga rykker ned marerittsesongen. Den tok slutt i Obos-ligaen. Men disse bildene her av et jublende Kristiansund. De var spådd opp av alt og alle før sesongen. Så de får unnskylde oss når fokus er litt på Vålerenga også. Christian Borkrevik. Mannen som er mer Vålerenga-fan enn noen andre i garderoben ender opp med å bli han som skyter det fatale straffesparket. Ja, vi har vært vitne til et fotballmirakel.